Jeg ble kontaktet av en person som har noen kjøkkenskapdører som er skadet. Og vedkommende lurte på om jeg kunne reparere dem. Vel, jeg måtte si som sant var at det vet jeg ikke, for det har jeg aldri gjort før. Men jeg kan godt prøve, jeg kan gjøre et forsøk. Og som vi ser, det er litt sånn puslespill. Og nå tenker dere sikkert, ja, men kjøp noen nye kjøkkenskapdører, eller kjøp noe nytt kjøkken, det her er utdatert. Vel, det er ikke alle som har råd til det. Og det er ikke alle som er frisk nok til å reparere sånne ting. Selv om de har kunnskapen til å gjøre det. Og da tenker jeg det er veldig greit å kunne hjelpe folk. Vedkommende har prøvd å sette på Facebook Market, sette på Finn, rubrikk.no, for å se om vedkommende fant sånne her dører. Men nei, det var ikke oppdrivet. Jeg har et kjøkken stående med sånne her dører, men ingen av de skapdørene passet. Det var ikke samme størrelsen. Vi ser at denne delen er av, og vi ser også at denne delen er av. De skal vi prøve å få puslet på plass, men det mangler en del biter som vi bare må prøve å lage til på et eller annet vis. Så vi kan jo se litt nærmere på det. Vi ser denne døra. Den har en bit som henger igjen her. Og den her er jo høvelig ødelagt. Men det går å få på plass. Sånn. Og da ser vi jo at vi får denne åpningen her. Og det er liksom her jeg tenker at jeg skal prøve å få fylt igjen litt. Men jeg må se. Kanskje har jeg en plate som jeg kan, ja, hvis jeg skjærer bort her, så kan jeg lime inn en ny del. Det må jeg nesten se på. Kunne selvfølgelig ha brukt en av de skapdørene som jeg har, og kappet av og så limt den på. Men vi får se. Og så er den her. Det er den verste skaden. Her ser vi at den her er liksom løs. Her er det borte en del, men den står jo igjen her. Og her så har vi den her delen som står igjen, og det er jo den delen som skal være her. Her borte så er det sprukken opp, men jeg tenker at vi skal bruke hjemmelaget verktøy denne gangen til å fikse det. Vi skal bruke de her. Gamle limtvinger som er hjemmelaget. Og de er laget av far til stemoren min. Når tid de er laget, vet jeg ikke. Men de er laget i bjørk. Og de her skruene, de har han smidd selv. De har han laget til det selv. Så det er helt utrolig hva de fikk til å lage til de her gamlingene. Med enkle midler. Så vi begynner med å ha bare lim her og her. Så legger vi litt inni her i og med at det er sprukken. Og så legger vi litt her på, så at vi får den limt. Skal vi se. Dette er vanlig lim for innendørsbruk. Det blir jo å tyte ut litt. Nå tørker vi bare bort. Sånn. Se om jeg har noe her så jeg kan
presse det her sammen. Jeg tror ikke jeg har det. Men vi får se. Det her trenger vi ikke å ha så veldig mye press på. Bare for å holde det sammen. De her er ikke laget for å ha mye press heller. Planen er også å ha de her hjørnene for å forsterke dem. Og det skrur vi da på baksiden, på innsiden av døra, med korte trestuer. Jeg droppet limtvingen inntil videre, for det må jo forsterkes her, og da er det like greit å bare lime det, og så skru det. Så er det liksom på plass. Så her har jeg fylt i litt lim. Så prøver vi å få det sammen. Så bare legger jeg på. Legger på det her. Så legger jeg dem helt inn mot kanten her. For her kommer jo skrogdelen, slik at skroget ikke tar borti den plata. Jeg hadde ikke trebår som var i denne størrelsen, så jeg forborer jo for å unngå at det sprekker opp når jeg skrur i. Bare merker jeg hvor jeg skal borre. Passer på at man ikke borer gjennom. Den der famous last words. Jeg drar ikke hardt her, for det er ikke nødvendig. I hvert fall ikke når det er så skjørt for det. Da er de forsterket, og da er det bare å la det få lov å ligge og kose seg. Så er det å stikke litt ned. Her. Den var ikke så grei å få på plass. Men jeg tenker hvis jeg finner på å kile ned imellom her, så for eksempel litt skru igjen. Nei. Jeg skal se hva jeg har liggende. Sånn. Da får man jo presse det litt sammen om ikke annet. Om man får et lite gap her, det er ikke så nøye. Ja. Her lar han bare henge litt utfor, sånn at han får åpnet det litt her.
fyller bare litt lim her imellom her, sånn at vi får det sånn høvelig sammen. Og klart, alt overskytende, det går an å ta bort. Det er ikke noe krise om det tyter ut eller sånt. Klart, har man ikke limtvinge, så kan man bruke for eksempel jakkestrapper for å få det her sammen. Det jeg tror jeg blir å gjøre nå, det er også sette på et par limtvinner, la det ligge over natta og la det få tørke. Enkelt og greit. Og så kom i morgen da og skru på de her rakettene. Det høres ut som jeg drar veldig hardt til, men skruene her er så tørr at de lager lyd. Jeg tenker at det er ikke noe, det har ikke noe for seg å drage det så veldig godt. Blir det pent det her? Nei, på ingen måte. Blir det funksjonibelt? Ja, og det er det som er vitsen. Jeg skal la det tørke til i morgen. Det er god temperatur her i garasjen, så det blir godt og tørt. Og så får jeg se hva jeg gjør her med den sprekka. Jeg tror kanskje jeg blir å legge teip på baksiden. Bruke akrylmasse til å liksom bygge det litt opp. Og så da på slutten bruke et lag med en blanding av lim og sagspån. Fint sagspån. Jeg lager til en slags masse ut av det. Og så smører det på. Og la det få lov å tørke, og rett og slett bare slipe det rent. Du blir jo å se det at det er reparert, men du slipper jo en stor holde i et stort krater i døra. Så det er jo bra. Ja, men vi venter til i morgen, så ser vi. For meg så blir det jo mange timer. For dere så blir det bare noen sekunder. Ja, ny dag, og limet har tørket. Så er planen å bruke akryl, fugemasse, så legge et litt tynt skikt bak her, som man har å bygge på. Og da tenkte jeg å bruke bakepapir bakom akrylen, og så teipe det bakepapiret fast med blank teip. Men det eneste bakepapiret jeg har, det er det her, og jeg synes ikke det er så veldig sånn glatt. Så jeg får prøve å se hvor det går. I verste fall så blir det en del bakepapir på baksiden her, men det blir jo ikke å vises. Så fremst ikke døra står åpen hele tiden. Nå, vi prøver. Planen er bare rett og slett å dekke det til litt sånn. Det er ikke mer sofistikert enn det. Se her, det flytter seg på. Og den kommer swish. Lov å slite litt med det her.
Med å bruke akryl så får man laget en base for det formtreet som jeg skal bruke. Det er i hvert fall planen, i hvert fall tanken. Men det er en god tanke, det er spørsmålet. Normalt sett så hadde det jo vært best å bruke en fugemasse som har samme farger. Men det har jeg jo ikke. Jeg skal hente meg litt vann som vi kan bruke for å dra det her utover. Jepp, da har vi vann her. Og med å bruke vann så får du laget en glatt fuga. Liksom jævast sånn sett. Det er sånn som da jeg jobbet som maler, så brukte vi å gjøre det her når vi la fuga i hjørner for eksempel. Når du bruker silikon, så bruker du såpevann. Her er salovann, det egner seg veldig godt. Men i dette tilfellet så skal du ikke bruke silikon. Og hvis det er plasser der du skal male, du vet du skal male etterpå, må du aldri bruke silikon. For maling det setter ikke på silikon. Det tar ikke mye finger nå, så har vi fått bygd opp såpass at akrylen er gått inn i papiret bak. Ja da. Ser sånn ut. Klart det her blir ikke pent, men det er på innsiden av døra. Sånn. Da er beslagene skrudd på den store døra. Den er for så vidt ferdig. Så trenger vi bare å vente på at det her skal tørke. Vi gjør det et døgn. Og så legger vi da på det her formtreet. Så jeg tror det skal bli sånn høvelig greit. Vi ses i morgen. Sånn, da har jeg laget til sagspon. Det er enkelt, det er bare å bruke sag og en bit tre. Og så er det bare sage. Så får man fint sagspon. Så har vi lim oppi. Og bare røre rundt. Man må sikkert ha mer lim oppi den. Det er som å lage en brøddeig der. Vi ser om han begynner å bli formbar. Ja da. Jeg tror ikke vi skal ha noe mer vått enn det her. Jeg får bare prøve meg litt frem med litt forskjellig. Klart det her blir mye kliss og sånt, men vi må bare jobbe med det. Jeg må bare få det presset godt ned i. Prøv med litt, spytter litt på fingeren.
Gjør det glatt. Ja, det fungerer på sett og vis. Men jeg må finne noe som litt bredere, slik at jeg kan få det jevnt på første forsøket. Denne her blir litt for smal. Det går jo, men jeg vil gjerne ha en glatt overflate. Jeg burde egentlig ha blandet den litt våtere. Jeg skal hente litt vann, og så skal jeg prøve å bløyte det litt. Skal vi se. Ja, hvis jeg bløyter den skikkelig, så får jeg ikke glatt overflate, men den blir i hvert fall litt mer tett. Den ser i hvert fall mer tett ut. Men jeg skal ha litt mer på. Ta litt mer her oppe. Jeg tenker det hvis vi lar det være litt på det, at det bygger litt opp, så får det samtidig sige litt, og da har vi litt å pusse på når den tid kommer. Dette må jo pusses ned litt. Hadde jeg vært lur nå, så hadde jeg brukt teip. Teipet kanten bortover her med. Og det tenkte jeg jo at jeg skulle gjøre. Men så er det noe den der hukommelsen. Ikke bestandig den spiller på lag. Det som har vært fint nå, det var å ha beige farger eller brun blandet i her og fått litt farge på det, men jeg hadde ikke annet enn rød og grønn. Jeg tenker at det er ikke helt optimalt. Tja, det ser jo ikke sånn kjempebra ut. Men vi lar det tørke til i morgen, og så pusser vi det. Ja, den endrer litt farger, ser det ut som. Og den er ikke helt tørr. Jeg kjenner bitte litt mjuk. Men den har nok til å kunne røbbes litt. Så jeg skal slippe med 240 korn. Prøve der først. Da bruker jeg bare rett og slett en olfakniv, tapetkniv. Den er jo flat her. Og i og med at det er et lite område jeg skal slipe på, så er det greit å bruke den her. Det er ikke snakk om å slipe så mye, det er bare for å få det glatt av litt. Men jeg kjenner at jeg kunne hatt litt mer her, men det er ikke nødvendig, det er bare sånn estetisk. Og det blir jo ikke pent i utgangspunktet heller, så. Litt til. Ja, nå begynner det å ligne på litt kant her. Nå skal jeg blåse av litt her, og så bruker jeg 500-600 korn. Ja, jeg hadde hverken 500 eller 600, men jeg hadde 800. Det er jo litt for fint, men vi gir det en sjanse. Selv med 240 korn så ble det ganske glatt. Det her er bare for å gjøre det litt ekstra fint. Altså, fint og glatt. Her borte er det litt sånn
litt grovt. Jeg kunne gjerne hatt litt mer i, men jeg skal ikke legge så mye mer i det her nå. Ja. Det ble temmelig glatt det der. Det ser ikke så glatt ut. Men det kjennes faktisk veldig smooth ut. Og klart, her ble det litt, akkurat her skulle jeg hatt litt mer fyllmasse. Men det får være. Nå er jeg spent på om det går an å få bort det her uten å rive med seg alt matpapiret. Vi tar av teipen først. Forsiktig, forsiktig. Nå ser dere at den fuglemassen, den har trekt godt inn i, eller gått ned i området. Her så her, ja. Ingenting på papiret. Ja, her løsner det litt. Den er ikke helt tørr her. Men det er klart, den har ikke fått luft, så det har ikke fått tørka skikkelig. Så det jeg skal gjøre, jeg skal la det her være, ikke rive noe i det, så bare la det få tørke, og så ta det bort. Ja, det gikk jo over all forventning det her. Ja, vi ser det ble ikke sånn kjempepent, det gjorde det ikke, men det duger. Døren skal bare henge der, de skal bare dekke til skapet. Det er ikke noe utstillingsdel her. Heldigvis. Men der ser vi, med enkle midler så kan man få til det meste. Og klart, har man dårlig helse, så er det ikke sikkert at man selv med enkle midler klarer å få til ting. Og da er det viktig å stille opp for de som sliter med helse, kanskje sliter økonomisk, spesielt nå i adventstida. Det er veldig viktig. Så håper dere alle sammen får en fin adventstid. Og så håper jeg også at dere går ned i kommentarfeltet og skriver en kommentar. Abonner gjerne på kanalen, ring den bjella. Da får du varsel når jeg legger opp en ny video. Takk for at du så på.